Hei, mitt navn er Kristina, og jeg ønsker å oppfordre deg til å søke om å være en del av årets faddstyre. Som en del av faddstyret vil du være med å rekruttere nye faddere, og du vil være med å arrangere inkluderende og sosiale arrangement for de nye studentene her på UiA. Nå, UiA har to faddstyrer. Det er ett på campus Grimstad og ett campus Kristiansand. Og vi søker nå etter ledere, nestledere, internasjonale koordinatorer, informasjonsansvarlige, økonomiansvarlige, arrangementansvarlige og komitémedlemmer. Dersom du er engasjert, motivert og har lyst til å utgjøre en forskjell, så er dette vervet perfekt for deg. Det er ingen krav til tidligere erfaring, og nødvendig opplæring vil bli gitt. Vervet er i tillegg honorert, og du vil få en fin attest fra UiA som er helt nydelig å få med seg inn i arbeidslivet etterpå. Jeg oppfordrer deg til å søke i dag.